I dag er det 17. september 1997. Jeg er i Saskatchewan i Canada. Nå er jeg i Prins Albert nasjonalpark. Jeg har ikke sett noe dyr. Det er med en Sandy Lake. Klar til å kjøre fly ut i villmarka. Tell the name. Henry. Den har jeg nettopp tatt. Det var veldig moro. Cree Lake. Her er det ikke noe småfisk. Her tar vi ikke opp fisk under 10 kilo, bare slipper vi rett ut igjen. Det er noe jeg visste ikke. Nå har vi vært og fisket. Disse tre gjeddene her tok jeg på under 10 minutter. Nå driver jeg steik i Norton Pike, eller gjedde. Hva er det andre jakta med Canada? Jeg driver og kjører oppover her. Det er så grunt. Pause i jakta, det er tredje jakta, så vi må fiske noe mat. Nå har vi fisket i 5 minutter, og jeg har tatt en av rødt på en 2-3 kilo. Og slengte vi ut igjen, og nå ny fisk på gang. Fisken kjempefært. Dette her kaller indianerne for småfisk. I dag er det 23. september 1997. Jeg er fortsatt i Canada og akkurat vært og fisket. Nå tok det akkurat 20 minutter å fiske disse to fiskene. Det er den lengste tida vi har brukt her. Det er ganske rent og fint vann her. Nå er vi på vei til en annen camp. Eta stokkfisk.
dag er den 24. september 1997. Nå har vi akkurat vært og fisket litt for å ha litt mat. En brød på en par kilo, en på en 6 kilo. Aggregat for som Norges. Aggregat Norges. Vi er power. Dette er en fangsthytte som en av indianerne bruker om vinteren. Han driver og fanger. Vi skal ligge her i natt. Her ser vi en gammel trapper cabin. Fangsthytte som en svenske med navn Frank Andersen. Bygde på i 1950-tallet. Den er senere bygd på. Her har vi ligget i natt. Vi har skutt en bjørn. Her ser vi resultatet etter jakten. Just en helg del som er inne. Denne var skutt i går. Og Thomas fra Danmark. Den er jo ganske pen. Her har vi en kalv gående her. Hun er fangstkvinne. Der er huset som hun har drivet å ete i. Det er huset som vi ligger og sover i. Nå kommer fly som skal